er det idealistene som seter i dag? Spørsmålet har vært nært etter turer i seterlandskapet, både i Hedmark og Oppland. Der fjellandskapet overalt bærer preg av 100-årsbruk på alle sider av veiene vi kjører raskt med bil i dag. I dag henter mjølkebiler den fantastiske setemjølka. Bare i Valdres har de skjønt at produktene er særs verdifulle, fordi dyra der spiser fjellgras, urter og blomster og drikker av klare fjellbekker. Går du her og traller og synger og lokker og kokker og... Jeg skulle kanskje ha gjort litt mer. Ettersom tida går, så tenker jeg at jeg vil ha litt flere ansatte, sånn at det går an å gjøre det litt mer innimellom slaga. For det er jo litt derfor folk kommer opp, da. For å høre på Ellen Marie synge. Litt kanskje. Noen blir sikkert søkkaleide, og andre synes det er kjempestas. Krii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 
Ellen Marie, vi sitter på en helt spesiell sten nå, da. Ja, den blir brukt i gudstjenester og barnedåp. Et alter? På en måte, ja. Nå sitter vi på alteret. Ellen Marie, jeg har vært her før noen ganger, og da var dette rommet her fullt av geiter. Det stemmer. Ja. Vet du, bare en 3 år siden. Geitfjøset. Mm. Det gamle. Mm. Vet du noe gammelt det er? Det her vet vi egentlig ikke helt noe om, for det er det eneste stenfjøset som finnes i dette området i alle fall. Så antageligvis er det gamlere enn det står i bøken. Du, tenkte du noen gang at dette her skulle bli kaféen din? Vet du, hvem som foreslo det? Det var Mattilsynet. Nei. Jo, det var det. Hva sier folk da de kommer inn her da? Man blir litt andektig hvis lyset er tent og det står mye lys i muren og sånn. Ja, det blir fint. Det skjønner jeg. Men det er mange år det ikke kunne være på Setra, Ellen Marie. Ja, vi var 10 år i Gudbrandsdalen, i Åsdalen. For det var en ulykke i 1986, Tjernobyl-ulykke. Og da var vi der i 10 år, for det var... Det regnet her dagen etter ulykka, og da var det så mye bekkerøl at vi fant det lurt å gjøre det. Og du har laget en vise, du, ja. Som behandler dette temaet her. Jeg har laget den til vi skulle flytte hitatt. Ja. Og det er på en måte en slags velkomstsang da, til å komme hitatt på et vis da. Vil du ta den? Ja, jeg kan prøve. Kom han av geten åt skogen grønn, i sommer at sæten flytte. Vinden ruske i lau og kratt, sola bakom skyen gløtte. Kom han av geten åt fjellet her, heten å bli mette. Regn og ruske var kjemvel og... Da får du åt lye sette. Da-da-di-da, da-da-di-da. Di-da-di-da-di-da-di-da-di-da. Da-di-da-da-di-da-di-da. Da-di-da-di-da-di-da-di-da. Du, vi skal snart få med at geita. Vet du hvor er den i dag? Ikke akkurat nå, nei. Åh, ikke det helt tatt? Nei, jeg har ikke peiling. Og jeg er akkurat nå, men nå er jeg nå. Og trekker åt fjellene når det er fint vær, og det er det jo i dag, ja. Hvor høyt ligger det her? 900 meter. 908 eller noe slik. Men du, det vokser jo både furu og ener og stor ener her, da. Ja,
Vi ligger på et skiferbelte som går fra Elvdal og over åt Skjæringen. Og det et frodig område, og det ikke for ingenting at det ble etablert Ølløv Sætre her en gang i verden. Mange blir drivet i dag? To det. Hvor lenge blir det, tror du? Jeg håper det blir en stund, ja, for ja, vi får mye tilbakemeldinger på det når vi har kafé i hvert fall, at dette må vi ikke slutte med. Hans, nå må jeg fortelle at du formann for noe som heter Norsk Seterkultur. Det de som driver setere som kjemper for å bevare seterkulturen i Norge? Ja, det vel det. Det klart, det mange flere enn vi som medlemmer der som kanskje burde vært med der. Det jo en kjerne som, skal ikke si idealister, men altså som jo ønsker å ta vare på ja, gamle tradisjoner, enten det gjelder mat eller hus eller... Jeg tror en eller annen gang så må en del av den utviklingen her til en viss grad snu. Og det seterbruket tror jeg blir. Ja, dere utnytter jo en naturressurs som ingen andre gjør da. Ja, i høyeste grad. Og du spurte meg her om dagen på telefon når seterbruket begynte i Norge. Det visste jeg ikke. Så jeg måtte slå opp, og det jo faktisk fra yngre steinalder etter det som står i leksikon. Og da sto det beskrevet som at det var en utnyttelse av utmarksbeite for å spare innmarksbeite, holdt jeg på å si, altså vinterfôret. Det jo egentlig akkurat det samme vi driver med nå. Spare vinterfôr, eller vi sparer kraftfôr kanskje, særlig import. Forstår folk betydningen av seterbruket, tror du? Nei, svært mange tror jeg ikke gjør det. Og det gjelder kanskje også en del av de som driver i landbruket. Men mange av de andre gjør det nok på ingen måte, og det kanskje lettere å bruke ryddesag. Og altså at det blir sett på som lettere å bruke ryddesag for å holde buskas unna i hytta enn det å holde, la dyra gjøre det. Men det ikke lenge før det opp igjen, hvis ikke dyra der. Hans, det økonomien eller det rekrutteringen som der det trykker mest? Nei, altså økonomi, altså en del av problemet med setring i dag vel kanskje vær så mye som både økonomi og rekruttering, at det store enheter. Altså en med robotfjøs og 50 kyr. Det ikke så lettvint å dra på setra. Så noen gjør det, det vet jeg. Noen bruker i hvert fall en del av besetningen sin. Jeg har en lokal her i Atendalen som reser på setra med noen kyr. Har resten hjemme. Men det ikke så lett å reise til fjells med store besetninger som det med noe mindre. Ja, nå har ikke dere noe mindre. Hvor mange geiter skal du bort om mjølken nå? Nei, 120 omtrent da, 115. Dette var da vakkert, Ellen Marie. Jeg kan egentlig ikke spille på dette her, men jeg prøver meg likevel. Ja. Og så det en bukkehorn her. Det kan jeg i hvert fall ikke spille på, for det må bli kraftig. Vis meg, vi holder det opp for såret. Det i hvert fall artig at det går an å bruke gjeta til mer, eller både eta og forskjellig. Da. Sånn, og så spiller du på en måte slik. Da. Så kan du bruke, du får halvtoner og... Sånn kvarttoner og sånn ved å bruke hendene inn i. Du må jo noen krefter til for å bruke denne, da. Ja, du vet jo, dem som spiller i korps, dette kan de, vet du. Ja. Få litt kraft i lungene, men bruker det på rett måte. Ellen Marie, du har sagt at geita kan brukes til alt. Til å lage instrumenter, til trommeskinn. Ja. Hva bruker du da? Da tenkte du på... Det til skinn som du lagde i tromme. Ja, du kan avhåre skinnet og tre det på en trommeramme og bruke det. Og det jo det sterkeste skinnet du kan få da. Det 6-8 ganger sterkere eller rens skinn faktisk. Sier du det? Og så kan du lave all mulig god mat av den geita da. Her ligger det en ost. Ja,
er det Tanja Våler ja. Som har lagd åt meg. Nabodama. Mm, som du skal begynne å ystre med. Men her har du lagd karameller like før vi kom. Ja. Dette her er gjetmjølkkarameller. Jeg måtte jo prøve meg da, når det var bryllup sist helg. Og da var brudgommen ville ha karameller. Så da ble det sånn. Var det bra for sånne karameller da? Min sønn påstår at han får en mye bedre hæs, og at den, når den er for kjøl og vondt i hæsen og slik, så blir det mye fortere bra av seilen da. Akkurat, ja. Spis geitkarameller, men du, oppi her så er det jo masse lekkerbiskene da. Ja, her er det gjetpølse til flere slag. Det er helgrønn pepper, så er det morrpølse og stabburspølse. Den er det jo blod i da, det er derfor den blir sånn. Men du, fenalår av geit da. Vis meg det. Så, når du eter et sånt lår, så kan du egentlig bruke hele greia når du har etet til mesteparten til kjøttet. Så sitter et ben inni her. Selve lårbenet, det kan du bruke som fløyte, men først så etet til kjøttet. Koker suppe på resten, og tar ut det benet og lager fløyte til. Da har du nytta hele. Kom her. Da har vi sånn bare egen pakke. Det er Mette Marit. Mm. Hvorfor er det Mette Marit dette der da? Gikk jeg her da på Mette Marit når hun var her på besøk og var sånn skygge hele tiden. Derfor så ble det sånn. Da vi gikk opp ifra hjemme i vår, da var hun ikke mer enn 3 meter unna meg på 3 kilometer. Gikk i beina på meg.